Deltakerne befinner seg midt i merkekonkurransen, der de raskest mulig skal løse et puslespill. Ferdig! Astrid og Adrian gjennomførte på lekent vis. Nå står det mellom Per og Steffen. Per venter med den siste blokken. Og jeg står og ser på han og lurer på hva er det du driver med, liksom. Se på den du har i hånda. Ferdig. Grattis. Ferdig. Beklager, Per. Du var sist. Ok. Hva er det du dreier med? Hva er det du dreier med? Jeg ventet fordi at jeg ville jo at han ikke skulle bli merket. Jeg la ikke merke til det før etter jeg sa jeg var ferdig. Og så ser han Per legge ned sin og si ferdig. Da skjønte jeg med en gang at han hadde tatt den for laget. Eller for meg, da. Jeg gjorde det fordi at de har hjulpet meg så jævlig gjennom de etappene her. Jeg synes dere fortjener ikke å komme inn og merke ingen, altså. Jeg synes jo det er på sin plass, egentlig, at at jeg på en måte offrer meg litt for dem. Dette er ikke noe gøy. Nei, jeg har vært litt dårlig til å si sånn takk. Så det er min måte å si takk for hjelpa. Ja, Per, hva skjedde her? Nei, altså jeg så jo at Steffen lå litt etter meg, og så tenkte jeg at her er det en mann som har holdt meg i handa og dratt meg opp fjellskrenter. Og jeg har jo virkelig vært stor støtte og hjelp, og det er jo Astrid og Adrian og Fai også. Så egentlig så synes jeg det var liksom på sin plass at jeg skulle ta denne merkingen her. Hva tenker dere andre om det? Det er stort. Det viser at han har et stort hjerte og at han er en fantastisk god mann. Fai, du fikk også en kraftig reaksjon her. Hva tenker du om det som skjedde? Vi hadde jo en prat i går. Så jeg håper at det er ditt valg. Mm. At du ikke føler deg presset til det. Nei, fordi, ikke tenk på det. Fordi jeg fikk jo en umiddelbar følelse av at dette er min feil. Mm. Og det synes jeg var ganske ubehagelig. Ikke tenk på det. Så, du hører jo hva Per sier. Ja. Men jeg synes det er stort og utrolig sympatisk. Steffen, hva tenker du om det Per gjorde? Nei, jeg sto jo der og klønna meg voldsomt, så skjønte jeg jo med en gang etter at jeg var ferdig, så sier han ferdig, så skjønte jeg at han hadde tatt det inn for meg. Ja. Hva synes du om det? Ja, jeg er jo sånn lett rørt av, vet du. Ja, vi har hatt ganske tøffe etapper. Det har vi. Og veldig stolt over det Per har gjort, da. Så meg og Steffen har jo vært veldig liksom på the close på de turene. Han har liksom aldri gitt meg opp, og han har nekta å la meg gå bakerst, selv om jeg har sagt bare gå, bare gå. Så han har jo vært min coach, altså inne her. Så nei, jeg synes det hadde vært veldig dårlig gjort hvis jeg skulle på en måte betale han tilbake med å på en måte la han bli merket. Ja, det er jo litt godt å høre at han har skjedd at jeg prøver så godt jeg kan hjelpe henne i hvert fall. Skal han ikke bli så rørt da, sånn som jeg er da? Jeg er syk. Jeg blir så glad i folkene mine med, vet du.